43 43 43 在动物园里 I dyreparken I dyreparken 动物园在那边 Der er dyreparken Der er dyreparken Der er giraffene. Der er giraffene. Hvor er bjørnene? Hvor er bjørnene? Hvor er elefantene? Hvor er elefantene? Hvor er slangene? Hvor er slangene? Hvor er løvene? Hvor er løvene? Jeg har et fotoapparat. Jeg har et fotoapparat. Jeg har et filmkamera også. Jeg har et filmkamera også. Hvor er et batteri? Hvor er et batteri? Hvor er pingvinene? Hvor er pingvinene? Hvor er kenguruene? Hvor er kenguruene? Hvor er neshornene? Hvor er neshornene? Hvor er toalettet? Hvor er toalettet? Der er det en kafé. Der er det en kafé. Der er det en restaurant. Der er det en restaurant. Hvor er kamelene? Hvor er kamelene? Hvor er gorillaene og sebraene? Hvor er gorillaene og sebraene? Hvor er tigrene og krokodillene? Hvor er tigrene og krokodillene? Førtifire. Førtifire. Yesenghuo. Gå ut på kvelden. Gå ut på kvelden. Zhe you di ting ma? Finnes det diskotek her? Finnes det diskotek her? Zhe you wan jian ju le bu ma? Finnes det nattklubb her? Finnes det nattklubb her? Finnes det pub her? Finnes det pub her? Hva skjer på teatret i kveld? Hva skjer på teatret i kveld? Hva er det på kino i kveld?
Hva det på kino i kveld? 今晚有什么电视节目? Hva det på TV i kveld? Hva det på TV i kveld? 剧院还有门票吗? Det billetter igjen til teatret? Det billetter igjen til teatret? 电影院还有门票吗? Det billetter igjen til kinoen? Det billetter igjen til kinoen? 还有足球比赛的入场券吗? Det billetter igjen til fotballkampen? Det billetter igjen til fotballkampen? 我想坐最后面的座位。Jeg vil sitte helt bakerst. Jeg vil sitte helt bakerst. 我想坐中间的某个位子。Jeg vil sitte en eller annen plass i midten. Jeg vil sitte en eller annen plass i midten. 我想坐最前面的位子。Jeg vil sitte helt framme. Jeg vil sitte helt framme. 您能给我一些建议吗? Kan du anbefale noe? Kan du anbefale noe? 演出什么时候开始? Når begynner forestillingen? Når begynner forestillingen? 您能帮我弄到一张票吗? Kan du skaffe meg billett? Kan du skaffe meg billett? 这附近有高尔夫球场吗? Finnes det golfbane her i nærheten? Finnes det golfbane her i nærheten? 这附近有网球场吗? Finnes det tennisbane her i nærheten? Finnes det tennisbane her i nærheten? 这附近有室内泳池吗? Finnes det svømmehall her i nærheten? Finnes det svømmehall her i nærheten? Fyrtifem. På kino. På kino. 我们要去看电影。Vi skal på kino. Vi skal på kino. 今天上映一部好电影。I dag det en god film. I dag det en god film. 这是一部新电影。Filmen helt ny. Filmen helt ny. 售票处在哪里? Hvor kassen? Hvor kassen? 还有空位吗? Finnes det ledige plasser? Finnes det ledige plasser? 一张票多少钱? Hva koster billetten? Hva koster billetten? 什么时候开演? Når begynner forestillingen? Når begynner forestillingen? 这电影演多长时间? Hvor lenge varer filmen? Hvor lenge varer filmen? 能预定电影票吗? Kan vi reservere billetter? Kan vi reservere billetter? 我想坐在后面。Jeg vil sitte bak. Jeg vil sitte bak. 我想坐在前面。Jeg vil sitte framme. Jeg vil sitte framme.
我想坐在中间。Jeg vil sitte i midten. Jeg vil sitte i midten. 这部电影很精彩。Filmen var spennende. Filmen var spennende. 这部电影不无聊。Filmen var ikke kjedelig. Filmen var ikke kjedelig. 但是原书比电影好多了。Men boka til filmen var bedre. Men boka til filmen var bedre. 音乐怎么样? Hvordan var musikken? Hvordan var musikken? 演员们怎么样? Hvordan var skuespillerne? Hvordan var skuespillerne? 有英语字幕吗? Var det engelsk tekst? Var det engelsk tekst?